Mitt navn Sindre. Jeg optiker og partner i Speksivers Tullin, som ligger i Oslo. Jeg har jobbet i Speksivers i rundt 5 år. Jeg har alltid hatt et ønske om å drive noe selv, skape noe. For å bli en god Speksivers-partner så må man ha ambisjon og lidenskap i dette faget. Man må være god med mennesker. Man må også ha en god driftsforståelse for å kunne drive god butikk. Overgangen fra å være optiker til en Speksivers-partner har vært lærerikt og gøy. Speksivers har vært med meg hele veien og sørget for at prosessen har gått så fint som det kan gå. Det beste med å være Speksivers-partner er jo muligheten til å drive noe for seg selv, og gjøre en forskjell og kunne hjelpe andre mennesker. I tillegg til å drive en butikk med Speksivers i ryggen.